Hva er det som skjer her da? Vi får tak i en støvel, eller hva det er for noe. En støvel på gang? Ja. Tøft. Størrelse 39, tror jeg. 39, ja. Muligens 38,5, så vanskelig å si. Spennende, da, det, mann. Det er lenge siden sist nå. Lenge siden sist. Lenge siden sist, ja. Jeg tror det er kubbi dette her, altså. Snakker fort til... Oi, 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 oi! Har du sett? Der var vi oppe på sånn, det. Det der var ikke småfisk, ass. Det er helt sikkert. Ja, ja, men! Har du sett han? Han er fin også, vet du. Ja, den der er 600 gram i hvert fall. Kjempefin, men han sitter ikke så godt. Han sitter ikke godt. Han sitter helt ytterst i leppet også. Jeg får bare være klar med hoven. Klager ikke på den der. Rolig inn. Åh, lite grann til nå, så har man det, tenker jeg. Åh, feil vei, feil vei. Kom igjen, kom igjen. Ja! Ja, ja, ja! Ja, var ikke galt den der, Anders? Nei, for å si det sånn, det var en god start på dagen. Jeg har ingen forhåpninger om å gjenta dette her, men... Kim vet! Kim vet! Hva eventyret Skrim skal by på. Usj, det er ikke noe det er liv borte her. Det er flere her! Gjør du for mer fisk, du, Anders? Altså, noen må sørge for å få mat på bordet. Ja, det er fin der, dette der. Ja, ja, men! Er den ikke frakta? Jækla fin, det. Altså, skal vi spare på den? Ja, ja, klart da. En stor nok, altså. Ja, det er sånn som altså, går ut. Jeg er vant til sånne store ting, jeg. Jeg er ikke vant til sånne små... Hva er store ting? Svære greier. Og så føler han at fisket har gått. Jo. Greit. Det har gått bra, det. Ja. Det fordømte scenen og tok sluken min. Alt er ødelagt nå. Ja, det har vært bra. Det har vært skikkelig bra. Halvårstyggen. Liker ikke sånne som deg. Ja da. Det er ikke prøve deg. Thank you.
troubles are over and so far away. Jeg tror det var en på 14 kilo. Han rikket seg ikke. Jeg fikk hele vattnet på kroken. Jeg prøvde å flytte på han, men han bare satt. Har du fisk, Simen? Ja. Oi, oi, oi. Skal vi se. Ah, kjempefin ørret. Vent, Simen, vent litt. Stopp der, stopp der. Juhu!